Joakims jobber i Avinor. Ja, nei. God morgen, Jon Kristian. Jeg står på Sporten-parkeringen. Hva som skjer i dag? Nå er vi ut på langtur på ski. Det er jo så fint i skauen nå. Og vi hadde noen til en tung dag i går med hardøkt og styrke på kvelden. Så da må vi gå en rolig, fin langtur i dag. Ja. Ta med deg gjengen på langtur og hatt masse skyting i Kollen og drev å hjulpe en landslagsløper i form til VM også, ser jeg. Ja, Tarjei Bø. Vi var med oss nå i 3 dager nå. Han skal være med i morgen også. Han trengte å være hjemme fra verdenscupen i Amerika og ville heller trene med oss. Og ja, vi har gitt han en real utfordring på startplass faktisk. Han skyter oss sinnssykt godt, men vi har hatt enkeltløpere som har matchet han kjempebra. Så det har vært moro å se. Jo!